Fotball har alltid vært min ting. Det er en del av meg, og har vært en del av meg så lenge. Lidenskapen og det samholdet som man finner innad i et lag. Nei, det er helt spesielt. Det kan liksom ikke sammenligne. Fotballen for meg er litt sånn fri arena. Playing it makes me really happy. It's like I have no worries, no stress. I just go out there and it's just all about football. Det er ikke alle som har muligheten til å gjøre det de elsker mest av alt. Toppserien er vår arena. Og jeg er klar for å kjempe. At the end of the day, everybody wants to win.